alle sammen, og velkommen tilbake til kanalen. Mitt navn er Skyvision Kasper. I dag så er det så klart en vlogg, og det er ikke så veldig mye som skjer enn at jeg sitter og redigerer Kashoot. Så det blir veldig, veldig spennende. Nå er det veldig lys her, så vi får se hvordan det blir. Men dette her blir en vlogg slash, hva skal vi si, slash romtur for de som har lyst til å se hvordan det ser ut. Slik ser i hvert fall det her ut. Skal vi vri rundt. Så det jeg vil redigere nå er jo da en Kashoot, er det rett til? Med min gode venn Teddy, eller Stian, så sitter jeg og redigerer det her da. Ellers så er det jo egentlig at jeg sitter med en skjerm der, det er Discord forresten. Da sa du med main-skjermen, det er 4K-skjerm, det er jo da en 4K Asus, mens dette her er en BenQ 1080, og så har du en annen her borte da, det er en AOC da. Og så har du da mikseren min, veldig viktig å mikse, så er det da noe jeg ikke får like det gjør, det er snuse, men sånn er det. Så er det mikseren, det er en Yamaha MG12XU, det er en 12-kanales mikser. Bortsett fra det så har jeg da Razer, jeg er veldig glad i Razer-produkter, dette er en Razer X. Jeg husker ikke om det heter Razer Black Window X, kanskje når jeg gjør det, jeg er litt usikker. Ellers så har du en, nå husker jeg ikke hva den heter, jo da, Hex versjon 2, Razer. Så har du da Razer Fly, tror jeg den heter, mye smatte også. Og så har vi da Forite, tror jeg heter, 2i2 lydkort, så det er den som er bugget. Så det er den som gjør at hvis du får robotstemme i streamingen, eller hva enn jeg gjør, så er det den som da driver og glitcher. Ellers så er det jo headsetet mitt, altså lydheadset bruker jeg da. Det er en DT, som du ser, 770 Pro, ettersom at jeg kjører via en jack til mitt mixer, så har ikke jeg direkte et gaming headset. Jeg hadde en Astro A40, og så tror jeg har en Razer som ligger borti her. Razer. Og for det som lurer på, rommet er ikke så stort. Dette her er egentlig et gjesterom som er gjort til en da kontor slash, ja, slash lager. Så det, sånn ser det ut da, så det er jo ikke så stort som man tror det skal være. Vi ser her, hvis vi ser på den vinkelen her. Så sånn er det ser ut når jeg sitter og gamer. Det har to softboxer her. Egentlig greit det som da lyser opp det midten der. Så har du da greenscreen, det er ganske svært greenscreen faktisk. Så sånn ser det bak seg her uke. Det er veldig, veldig spennende da. Og så har du da stolen min. Sånn er en Arossi. Jeg er ganske fornøyd med den stolen. Det var ganske behagelig, faktisk. Veldig behagelig å sitte på. Det er ikke så veldig mer spennende enn at her har vi en GorillaPod. Som da er da kamera sitter på. Nå er jeg da driver og skal lage gameplays, eller gameplay. Og så er det webkamera. Det er en veldig dårlig webkamera som dere ser meg via når jeg streamer. Og så har vi da standard kortleser og sånne ting. Bortsett fra det, så har vi kanskje en sånn der kortleser der, en sånn backup, så har vi da harddisken med deg. Men, så har vi jo PC-en min, sånn ser den ut. Så det er en sånn der, hva skal vi si? Selvbygd HDK Hightower PC, den er ganske svær. Ok, jeg trodde den var opp til hit, den var ganske svær. Den var ikke opp til, den er svær, den er ikke så stor som jeg kanskje har sagt den skulle vært, men den er svær nok da. Bortsett fra det, så er det her stua. Nå får vi snart gjester som driver, oi, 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 tråkket jeg på en sånn en. Se her, jeg tråkket på en sånn. Og der kommer Soya med en gang, dette er hunden min, Soya. Dette er en Lasso Apso. Hei Soya, går det bra? Skal du si hei til vloggen? Hæ, si hei til vloggen da. Ja, si hei til vloggen. Ja, si hei. Ja, skal vi kose litt der? Ja, det er viktig å kose litt. Ja da, oi oi oi, litt ufokusert der da. Her var det godt så, ja. Ja, det var godt. Så, dette her er altså stua. Sånn ser stua ut. Så det er jo ganske fint og greit det da. Så har du da TV-en som er her. Så har du da getboxen og hyller og litt sånne ting da. Ellers så har vi jo kjøkkenet, sånn ser kjøkkenet ut. Her har det jo vært veldig mye kastet på kjøkkenet. Og sånn ser det ut. Det er ikke så veldig, altså det er 50, tror jeg det er 50 eller 60 kvadrat her. Så
Så det er liksom, romløsningen er ikke det beste av det beste, men sånn er det. Så slik ser kjøkkenet ut da. Så har du hundeskål her da. Så, sånn er det. Så har vi nok i gang en kontor her, sånn ser du ut fra den vinkelen. Så det jeg har tenkt å gjøre er å da bytte ut det svære bordet der, ha to mindre bord, fjerne sengen slik at jeg måtte få en L-form, sånn at jeg bare har softboxen bak, sånn at dere må på at vi vinkler denne veien her da, så blir det green screen, sånn cirka midten av rommet her da. Det er det som er planen da. Ellers så har du gangen da, sånn ser gangen ut, enkelt og greit, eller utgangen for den skyld. Og så er det bare det, her var det veldig gult. Nå blir det litt bedre da, fordi det tar litt tid før vikbalansen gjør det automatisk. Så, sånn ser badet ut da. Så, der vet dere. Hei, sa jeg! Ble det bra med deg igjen? Så det her er en typ husetur da. House tour, eller hva man vil kalle det da. Og så blir det også kanskje å gå litt tur med soya og litt sånn etterpå da. Men om vi har fått sett det, så da får vi ta og fortsette å redigere, og skal jeg vise dere litt etter når jeg har redigert, så skal dere få se hvordan det ser ut. Så får vi bare hoppe over til neste klipp. Da har jeg tatt og redigert ferdig episoden, så dette er spennende. Dere skal få se starten, og jeg er fornøyd. Jeg håper dere liker denne episoden som kom ut, for hvis dere liker det, så kommer det mer ut av det. Mulig skal jeg dra inn seere i episoden, sånn at det kan da være med på en episode. Vi får se. Akkurat nå så er det episoden med Teddy, så det her blir spennende. Så det er bare å glede dere. Så slik som det her ser jo starten ut. 6, 4, 4, 2, 6, 3, nei. Hei alle sammen, og velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Skyvision Kasper, og i dag så skal vi spille litt Kahoot, og Kahoot er... Jeg tror jeg sa Kahoot. Jeg uttaler ting feil, sånn er det. Nå blir det egentlig bare å slappe av. Kjæresten måtte dra på jobb en eller annen grunn. Jeg vet ikke helt hvorfor hun måtte dra på jobb, for det er jo helg i dag. Men nå blir det å gjøre seg klar. Skal vi se, klokken er 15.16, så blir det å gjøre seg klar til livestream. For det som lurer på, så livestreamer jeg jo fra mandag til fredag, fra klokken 17.00 til altså klokken 20.00. Så jeg er litt usikker på hva dagen bringer. Jeg vet at det blir litt tur, og med soya og lage mat og sånne ting. Så det er alltid spennende å bare vise dere mine daglige rutiner da, for de daglige rutiner mine går ut på å gå tur, ridde litt, lage mat, filme masse episoder, slik at jeg har episoder, og så er det også egentlig greit å masseprodusere, og så bare å redigere da. Jeg pleier ofte å redigere på natten jeg da, så jeg sitter ofte sånn 12 tider på natten og redigerer jeg da, så da vet du det i hvert fall. Da har jeg tatt og, som du sa, redigert litt. Nå har jeg startet å streame. Streamet! Så har jeg streamet med Subnautica. Subnautica er et av det veldig populært spill. Vi har jo chatten sånn der her borte. Skal vi se om vi kan gå litt nærmere chatten. Å, autofokus! Kom igjen da! Der ser du der chatten, her er mange, det er ikke akkurat så, det er 6 stykker, 18 stykker som ser på nå da, men vi har akkurat snart. Ja, da ser du, der er Daniel, vet du. Daniel er på gang igjen med den nye donasjonen, vet du. Ha, skal vi ta og se hvordan systemet fungerer, for det som, oi, ups. For det som lurer på hvordan donasjonssystemet fungerer, så kan jeg alltid gå inn på den siden her, så kan vi ta og lese. Jeg er på vloggen nå, så er det da Daniel skrevet, der ser du. Der. Alle har donert 5 kroner, så det blir å kjøpe is etterpå da, fordi jeg lovte han kjøpe is, og det skal jeg gjøre. Og så skal han få en shoutout, så det blir spennende, så da blir det å gå tur etterpå med soya, så det blir gøy. Så da skal vi ta og streames i noen par timer, og så blir det tur da. Ja, da skal soya dusje da. Fordi hun har dekt med bæsj, eller noe jeg vet ikke hvorfor. Jeg tror hun gjør det for å være trassig. Så, hun er glad i dusje. Men ikke glad til å begynne å dusje. La oss se, ja! Nei, nå er den fulgt ut, ja. Det er litt mørkt nå. Men nå skal vi ut på tur med soya. Så det blir gøy. Det blir en sånn rutine. Så det blir en sånn der, hva skal vi si, en kort montasje av det. Vi skal prøve å skru opp ISO 90 grann, sånn det ser litt bedre her. Sånn, nå ser det mye bedre. Skal vi se. Vi må låse døren, for det er viktig. Det blir bra. Skal vi ut.
ut på tur. Aldri sur. Nå vil jeg dra til butikken og kjøpe meg is sandwich. Jeg håper de har det. Det er ikke alltid de har det der på Joker, da. Og det er jo helligdag, så er alt stengt. Men blir å kjøpe is, for jeg lovte Daniel til å kjøpe is, fordi jeg fikk jo donasjonen, så tusen, tusen takk til det. Jeg husker ikke helt hva med han heter, men jeg skal ta og finne ut det, så må du sjekke ut hans kanal. Jeg vil jo linke det ned i beskrivelsen uansett. Så det blir bra. Nå blir det også kjøpe brus til deg, og is, og så skal vi gå turen med soya, fordi klokken er jo litt over 8 snart, så da er det på tide å gå tur. Hun blir veldig, veldig, hva skal jeg si, glad når hun har dusjet, en av grunnen. Hei, Lise! Hei! Du må se om soya, alle ser på deg. Her, løp deg! Ja, løp! Ripp, de hadde ikke isen min, så da blir det en sånn, Daniel. Det funker den isen også, det er helt ok den isen her. Ikke best av det beste, men det funker, is er is. Så, is er is. Vi smaker på den, jeg tror det er min andre is i sommer. Jeg er litt usikker, jeg tror det. Bringebær, veldig god. Så, dette er det her du har donert, blant annet. Kostet ikke så klart 165 kroner, men i hvert fall litt. Så det er 15 kroner og sånt, så tusen takk. Deilig med is. Det var veldig godt med is, altså. Dette var egentlig en veldig god is. Det var litt bedre enn jeg trodde. Det er sånn her yoghurtis. Og jeg er veldig glad i yoghurtis. Jeg er glad for at jeg hadde sandwich. Fordi sandwich er jo litt tørrere. Men vil du smake? Hei, Mali! Dette er altså hunden til Kristoffer som vi skal møte etterpå. Er den ikke søt? Punkeren! Ja, det er skikkelig punker. Og så har vi hunden nummer to, Bobby. Hei, Bobby! Hei! Og så har vi søtte lille Markus. Hei, Markus! Ja, det er hundegjengen, altså det så jeg der borte. Så det er hundegjengen. Ja, det er nysgjerrig. Ja da, det er nysgjerrig. Ja da. Ja, Kristoffer, du er creeper. Ja. Hvordan går det? Det er bra. Kan ikke vise hunden din, da? Det kan jeg. Der er hundegjengen, for jeg skurer på det. Hundegjengen. Hashtag hundegjeng. Det var fint bilde. Nå filmer jeg det. Ja. Du må gjøre en gang til, så tar jeg bildet deg, Kristoffer, med hunden. Kom igjen. Mali. De leter litt i gatteri. Gatteri. Da har jeg kommet hjem, og da blir det å redigere litt bilder av hundene jeg tok, så det blir en sånn type timelapse av at jeg redigerer, og så skal jeg ta og runde av, fordi det har vært dagen min. Klokken er nå 21.06, så det er ikke veldig mye som har skjedd, men sånn er det. Så la oss kjøre på med timelapse. Jeg glemte å sette på timelapse, men slik ser det bildet ut, blant annet som jeg har laget, eller gradet. Så det er et ganske fint bilde. Dette er Mali, en av hundene i parken. Og jeg satt på litt noen par layer der, for at det skal se bra ut. Så slik ser fotoredigeringen ut av bildet. En av de første gangene jeg gjør det. Ikke ofte jeg tar og redigerer så dypt i Photoshop, når det kommer til grading av bilder. Men, sånn er det. Men dagen er jo over, så jeg tenkte å avslutte nå. Jeg håper du likte videoen. Hvis du gjorde det, ta og like videoen med en hashtag tommel opp. Klarer vi å få 100 like på denne videoen her, så er det veldig, veldig bra. Og for dere som ikke har abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi det setter jeg stor pris på, så blir du også del av linselusene. Så får du ha en fantastisk dag videre, så snakkes vi. Ha det bra!